for å få fram viktige poenger. Og han har veldig god grafikk, som han bruker på en intelligent måte. Han har grafiske framstillinger der han bruker ikke bare første og andre aksen, men han har også disse boblene som varierer i størrelse, sånn at han får inn en tredje type informasjon ved å variere størrelsen på boblene. Vi skal se bitte litt til slutt på et eksempel på hvordan vi også kan faktisk få til det med Excel. Men det vi ikke kan få til med Excel, det er disse animasjonene hans, hvor han får ting til å gå, forandre seg over tid, for eksempel. Det klarer i hvert fall ikke jeg å få til med Excel. Den tredje lenken her, den er en lenke til det eksempelet, så dere kan selv manipulere det. Jeg er usikker på hvor mye du kan gjøre med det, men det er verdt å gå inn og leke seg på litt grann med den. Den første lenke her, det er en lenke til et annet nettsted som har en del eksempel på visualisering. Og det som er greia da, er at i tillegg til å få inn ting med forskjellige ikoner, med å bruke x-akser, y-akser og så videre, så er dette med at du kan gjøre ting, altså bruke animasjon, og du kan også gjøre det interaktivt. Det gjør visualiseringen veldig slagkraftig, men du må nok ha annen programvare enn Excel for å få til det da. Men inn på dette nettstedet så er det mange eksempler. Jeg kan prøve å vise en som jeg var inne på å kikke på for litt siden, hvis han ikke er for treg. Den viser noe om utvikling av global temperatur. Det er mulig han bruker for lang tid på å laste, vi får se. Hvis jeg nå tar og viser sånn helskjermvisning her, så har han da sånn her fargekoder som viser en eller annen gjennomsnittstemperatur, og dette er plottet på et kart over hele verden. Og så kan jeg flytte meg på en tidslinje her oppe, og jeg kan også ved å bruke musepekeren klikke på forskjellige steder på kartet, slik at jeg får vist temperaturen i en fargeskala, og det vil også være en peker som går opp og ned her. Så hvis jeg nå plasserer markøren oppe og klikker her oppe i Norge, så flytter han seg dit og skal vise en gjennomsnittstemperatur. Kan neppe stemme med Fahrenheit og grader Celsius. Her kan du det. Så ikke helt. Jeg burde sannsynligvis ha sett litt bedre på det på forhånd. Men hvis vi nå flytter oss på denne aksen, så skal han laste nye data og vise nytt, ja. 1955. Og dette ser ut til å være, kan velge juli for eksempel. Ja, han er ikke her. I alle fall et verktøy hvor en bruker interaktiviteten til at det kan få inn en masse informasjon på en visuell måte her, ved at han bruker fargeskalaer til å illustrere. Så det kan dere kikke på etterpå hvis dere har lyst. Det er helt sikkert mye annet morsomt i det der galleriet også. I Excel så har vi ikke denne her interaktive muligheten, men vi har en god del muligheter her også. Og det jeg tenker med de her diagrammene til Hans Rosling nå, det var at det gikk veldig fort. Han hadde mye informasjon i diagrammene sine, og selvfølgelig fordi han skulle holde en forelesning på 20 minutter, så gikk dette bang, bang, bang. Vi skal passe oss litt for å putte så mye informasjon inn, og det at det går litt roligere med et Excel-diagram er kanskje en fordel da. Vi skal
Hovedsakelig så er det kanskje disse tre typene ut av diagram som vi bruker, men altså stolpediagram, linjediagram og sektordiagram. Men det er flere muligheter i Excel, og vi skal kikke litt på noen av de andre mulighetene som er der. I tillegg så skal vi se litt på hva et histogram er for noe. Det er ikke muligheter til å lage sånn i utgangspunktet histogram i Excel, men det revediagrammet vårt er på en måte en variant ut av et histogram, i hvert fall en slags variant ut av det. Hvis vi begynner med stolpediagram, så er jeg helt sikker på at dere er kjent med at det er et diagram der du har forskjellige kategorier på første aksen, og så har du stolper i ulike høyder, hvor da disse høyden på stolpen markerer en eller annen mengde av noe slag. Og stolpene kan være smale eller breie, de kan være stående eller de kan være liggende, altså vannrett eller loddrett, det er noen stolpediagram uansett. Vi skal se litt grann på hvordan vi kan lage de, se litt på hvordan vi kan gjøre hvis vi vil ha flere dataserier i samme diagram, og så kan vi se på disse triksene for å få til forklarende tekst og sånn, slik at det blir sjående ok ut. Så jeg tror vi hopper til et regneark og kikker litt på hvordan vi gjør det. Det regner jeg med at de aller fleste av dere kanskje har gjort før, så dere får være litt overbærende hvis det blir for kjedelig. Skal vi se. Bare sjekke at jeg bruker at jeg tenker riktig her nå. Da kan vi gå til disse spørreundersøkelsesdataene som vi har sett mange ganger før nå. Og her har jeg nederst i regnearket så har jeg laget frekvenstabeller som viser frekvensen ut av svarene på en del av spørsmålene. Jeg gidder ikke ta alle, men jeg har bare plukket ut helt tilfeldig noen av spørsmålene her. Og da er svarene da kodet som tall fra 0 til 9. Så de svarkodene står i denne kolonnen. Og hvis vi nå tenker oss at svaret 1 betyr litt, 2 betyr noe, 3 betyr middels, 4 betyr mye, og 5 betyr svært mye av svar på et eller annet spørsmål hvor en spør om, bruker du PC-en din mye på skolen, for eksempel, kan spørsmålet være. Og så har vi 9 for de som ikke har svart. Og da tenker vi oss at vi velger oss ut denne variabelen her, da, for eksempel, som kanskje var det spørsmålet, bruker du PC-en mye på skolen? Og hvis jeg nå vil lage et stolpediagram, så markerer jeg de dataene jeg vil ha med. Den nullen tror jeg egentlig ikke betyr noen ting på dette spørsmålet. Jeg husker ikke helt hva alle disse dataene betyr. Det kan se ut som man på dette spørsmålet ikke har betydning i alle fall. Så nå tar vi kun med disse fra litt til ikke svart her. Så jeg begynner med å merke de dataene jeg vil vise diagrammet for, og så setter jeg inn et stolpediagram. Her ser dere det er veldig mange forskjellige utforminger ut av de stolpediagrammene, og jeg tenker at noen av disse skal dere faktisk være litt forsiktige med, fordi at de kan være litt misvisende. Så i utgangspunktet så holder dere til de tre på den øverste linja. De på den neste er ikke så farlige, heller ikke på den neste, men disse tårnene og kjeglene og sånn, da begynner jeg å bli litt skeptisk. For da begynner diagrammet å få tre dimensjoner, og det du, hvis du visualiserer endimensjonale data i tre dimensjoner, da kan du fort være ute og kjøre. Så jeg holder meg nå til øverste linje, og vi velger bare den øverste venstre, og får opp diagrammet slik. Det som jeg i første omgang vil forandre på nå, det er at jeg vil endre det som står under hver søyle. Jeg vil ikke ha disse 1-6. For det første så ser dere at 6-tallet skulle jo ha vært 9-er. Han bare har begynt på 1 og teller seg oppover til 6 her i automatikken, og tar ikke hensyn til hva jeg egentlig har skrevet her. Og så vil jeg, i stedet for å bruke det tallet, så kan jeg godt bruke teksten som er, altså det som er kodet som tal. Da går jeg opp på fanen oppsett og velger
Skal vi se her og velge, kanskje jeg ikke går på oppsett, jeg velger på går på utforming og velger merk data. Jeg blir like forvirret hver gang jeg kommer på en smalere skjerm enn den jeg pleier å se på, så blir båndet litt forandret. Men vi skal til merk data, får opp et vindu her der jeg nå kan velge akseetiketter på den vannrette aksen. Så jeg går hit bort til høyre og klikker på rediger. Og så velger jeg det området i regnearket der jeg har disse akseetikettene. Det er der det da står litt, noe, middels, mye, svært, mye og ikke svart. Og klikker på OK, og da blir det forandret. Og så kunne jeg samtidig ha tenkt meg at i stedet for at det stod serie 1 der borte, så kunne jeg ha redigert denne serie 1 ved at jeg ville ha lagt inn et navn på den serien. Og her vil jeg nå at dette skal, at navnet på serien, det burde kanskje være enten spørsmålsnummer eller hva spørsmålet var, for eksempel: bruker du PC på skolen? Kunne kanskje ha vært et spørsmål. Okay. Og OK. Og da ser vi at da vil han legge inn navnet på serien her. Han la også det inn som overskrift på diagrammet mitt nå. Jeg kunne bare klikke her, ha klikket meg hit og forandret etterpå hvis jeg vil ha en annen overskrift, som jeg sikkert vil. Og så ser vi at akseetikettene kom til her nede. Er dette greit? Ja, det er ting mange av oss har gjort, og som, her er det bare å bruke fingrene og øve seg og se at det er veldig mange sånne her ting du kan gjøre for å få det pent og ordentlig da. En litt nyttig ting som jeg skal vise dere, som det går an å gjøre for å få dette kanskje ikke nødvendigvis pent og ordentlig. Men dere skal være litt oppmerksom på at når du lager et sånt diagram, så kan du ha litt grann i bakhovet hva er det jeg vil fortelle, hva er det jeg vil vise. Hvis jeg nå var dette kanskje en dumme dataserie å velge egentlig for å vise, for her var det veldig forskjell på mye og lite. Sant? Jeg kom opp på noe her på en veldig mange, de fleste hadde svart det, og så var det veldig få som hadde disse andre. Men hvis jeg nå hadde hatt en annen dataserie der de fleste svaralternativene var nok så likt besvart, sånn, og så var det ett som var litt mindre enn de andre, tar vi vekk den. Og jeg var veldig opptatt av å vise at dette er faktisk minst, mye mindre enn de andre. Det jeg da ville ha gjort, det var at jeg ville ha plassert første aksen min der, og så ville jeg bare ha vist toppen av diagrammet. Og da ser jo disse mye større ut enn den, enn hva det egentlig er hvis jeg tar med hele greia. Er dere med på den? Sånt? Så jeg vil forandre på stedet første aksen, skjære andre aksen. Akkurat det trikset kan det være greit å kunne. Så skal vi se om jeg bare får til det. Da skal jeg gå til oppsett, tror jeg. Og så skal jeg gå til akser. Og da er det noe med den loddrette aksen jeg vil gjøre nå. Og jeg må ned her på flere alternativ for primær loddrett akse. Og der ser du aller nederst at det står vannrett akse krysser ved. Og nå vil jeg ikke at det skal være automatikk. Nå vil jeg velge selv hvor han skal krysse. Så nå hadde jeg litt dumme tall her da, men nå skriver jeg bare 100, og så ser vi hva som skjer. Lukk. Og da ser vi at nå krysser den vannrette aksen på 100. Nå var eksempelet mitt dumt, for da lager han jo negative søyler ut av disse andre, og det er nok så meningsløst, egentlig.
Men jeg ser at hvis jeg ville sammenligne noen ting nå, så har jeg bare egentlig fått med toppene på deg. Så akkurat det trikset der kan du være oppmerksom på, at hvis det er en sånn forandring oppe i toppen her du vil fokusere på når du lager diagrammet ditt, så går det an å plassere skjæringen med den vannrette aksen her oppe, og dermed bare få vist toppen. Men det var ikke så smart å gjøre det akkurat sånn som på det. En annen mulighet nå er at jeg vil vise data om mer enn en variabel i samme diagrammet. Så nå tror jeg at jeg skal angre på den der aksegreia mi, for det ble ikke så fint. Og så skal jeg heller gå tilbake og si at nå vil jeg sammenligne svarene på denne, på dette spørsmålet her, med svarene på et annet spørsmål. Og det betyr igjen at jeg vil gjøre noen ting med, skal vi se, jeg vil gjøre noe med dataseriene mine. Jeg vil ha en ny dataserie. Jeg vil legge til en ekstra dataserie. Så da går jeg hit og klikker på serienavn, og dette, nå kaller jeg den bare for spørsmål 2. For jeg husker jo ikke hva disse spørsmålene er i det hele tatt. Og så går jeg hit, og så må jeg markere hvor er de verdiene som jeg vil ha i serie 2. Det var ikke så lett, så nå er jeg nødt til å avbryte, for det var, de lå midt under diagrammet mitt, så vi flytter det vekk litt. Skal vi se, vi går på nytt. Jeg vil altså ha en ny dataserie, så jeg velger her legg til en dataserie. Den skulle jeg bare kalle nå for spørsmål 2. Men i virkeligheten så vil jeg lage et vedtuknavn på den. Og så velger jeg dette spørsmålet her, dataen i den, sånn, og OK. Og OK. Og da ser vi at nå har han lagt de to dataseriene ved siden av hverandre, og jeg kan sammenligne. For eksempel så ser jeg at det er mange flere som har svart mye på dette spørsmålet enn hva det er på det forrige. En annen måte å gjøre den sammenligningen på kan være å bytte diagramtype. Så hvis jeg går bort her nå og så velger jeg den diagramtypen som de kaller for stablet stolpediagram, da får jeg disse to, svarene på disse to spørsmålene lagt oppå hverandre, slik at her ser jeg hvor mange som til sammen har svart litt på disse to spørsmålene. Her ser jeg hvor mange som til sammen har svart noe, middels mye, svært mye og ikke svart. Og hvilken ut av disse to måtene å drive med sammenligning på, det kommer litt an på hva det er du vil ha fram. Så her må du på en måte tenke over hva det er du vil vise. Akkurat i dette tilfellet så tenker jeg at det forrige diagrammet viste bedre hvis jeg skulle sammenligne svarene på de to spørsmålene. Jeg har også en tredje måte jeg kan gjøre det på, og det er å velge det de kaller for et stablet stolpediagram med prosentfordeling. Hvis jeg gjør det, så tar han på en måte og gjør hele greia om til 100%, og så viser han at på første spørsmålet mitt så var det så hadde jeg så blir nå dette her da, ut av de som svarte litt, så var 60% på det første spørsmålet og resten på spørsmål 2. Det blir relativt meningsløs vel i denne sammenhengen her. Men av og til så er det også en fin måte når du vil sammenligne sånne her andeler ut av to forskjellige ting. Så alle de tre måtene, når du har mer enn en dataserie, kunne jeg ha føyd på med 3 og 4 dataserier, det går veldig bra, men må ikke ha for mye, for da blir det rotete. Men det er tre ulike måter når du skal gjøre sammenligninger, og hvor da kategoriene dine er de samme, vel å merke, men du har ulike ting, ulike svar, ulike dataserier knyttet til de kategoriene.
Det tror jeg er nok om stolpediagram. Dette er jeg helt sikker på at dere både kan og får til minst like fint som det jeg gjør. Da skal vi gå videre og se litt grann på linjediagram. Og da er spørsmålet, når tid skal jeg bruke linjediagram, og når tid skal jeg bruke stolpediagram? Det du kan legge merke til, det er at på et stolpediagram så har du noen bestemte kategorier som er under hver stolpe. Og disse stolpene, de kommer sant, de, ja, med samme mellomrom bortover hele veien. I et linjediagram, hvis du velger linjediagram i Excel, så vil den i stedet for å tegne en stolpe, så tegner den bare en prikk som du kan tenke deg i toppen på stolpen, og han tegner de også med helt like mellomrom. Og så vil han tegne en rette linje mellom de toppene. Og da tenker jeg at hvis du skal bruke linjediagram, så bør det vise noe som utvikler seg kontinuerlig, slik at det er meningsfylt at det er en strek mellom dine to punktene dine. Og som regel så utvikler ting seg over tid, men det kan også illustrere ting som forandrer seg over en strekning. Men du har en første akse som vil være et tall, og som vil være en kontinuerlig verdi. Og så kommer det neste punktet da, og det er at hvis disse tallene som du skal ha på første aksen ikke kommer med samme mellomrom, hvis de ikke kommer som 0, 2, 4, 6, 8, men kommer som 0, 2, 6, 10, 12, så vil de komme som 0, 2, 6, 10, 12 i et linjediagram. Men egentlig så hadde du vel kanskje da ønsket at han laget en ordentlig x-akse her og plottet dette skikkelig. Og hvis du skal gjøre det, så bruker du et punktdiagram med linjer mellom punktene. Da får du som et ordentlig sånn diagram slik som du er vant med fra matematikk. Du kan godt ha flere dataserier i samme diagram. Det går helt fint. Da får du bare flere linjer. Og her også gjelder akkurat det samme som for stolpediagram. Hva du vil vise, det kommer litt an på. Hvis jeg vil vise at den nedgangen der er veldig stor, så kutter jeg her, ikke sant? For å vise at det her har en kjempestor nedgang, men hvis jeg vil vise at den ikke er så stor, så lar jeg aksen være her nede. Jeg kan også gjøre den nedgangen mye større ved å krympe avstanden mellom 0 og 2, så i det øyeblikket jeg flytter den toeren hit, så ser det mye brattere ut. Og det er jo også en måte å trikse til, slik at du må tenke gjennom hva du vil vise når du velger verdier på aksene. Skal vi se, jeg har et linjediagram her. Og dette er faktisk noen av elevene mine på videregående som har lagt, de drev på og målte blodsukkeret sitt. Og så skulle de spise, drikke jus eller spise et eller annet. Det var litt forskjellig diett på disse her da. Og her er det brukt et linjediagram. Og da ser du at det kommer den her første aksen, da er du ikke nødt til å ha tall, men det er jo egentlig det de har. Her starter de, så går det 10 minutter, så måler de blodsukkeret sitt på nytt og får en ny verdi. 20 minutter, en ny verdi, 30 minutter og en ny verdi. Og alt dette menyen de hadde fått i seg her, så varierte det litt. Så var det jo en diabetiker da, som hadde relativt dårlige verdier på blodsukkeret sitt den dagen. Og vi var jo egentlig interessert i forandringene til disse. De ser jo helt like ut nå, fordi at hun der, hun ødela hele forsøket for oss på en måte, fordi at hun hadde ekstremt høyt blodsukker den dagen, men det var ikke farlig, så hun hadde kontroll. Men, så her hadde det vært egentlig ok å få henne vekk, og så bare se på disse, og så dra ut litt
andraksen, slik at vi så at han her som hadde drukket juice her gikk faktisk blodsukker opp fra 4, noe til 6 de første 10 minuttene. Og så er han ikke diabetiker, så kroppen hans begynner å produsere insulin, og blodsukkeret går ned igjen. Hva denne blåva hadde spist, det husker jeg ikke helt. Mulig, det er nok feil. Man kan lage oss et kjapt sånt her linjediagram med, skal vi se hva som kan være egnet til å lage et linjediagram. Jeg tenker at de dataene som vi har, ja, konkursdataene, de kan være greie til det. Da bare velger jeg meg ut nå en del år. Jeg gidder ikke ta med alle årene. Litt fordi at da blir det veldig mange punkt, så det blir så rotet det. Vi kan ta vi kan ta 10 år fra 0 til 10, sånn. Og så setter jeg inn. Nå, i første omgang, skal vi se hvordan det blir når jeg velger et linjediagram. Velger et vanlig linjediagram her. Og da ser du at han oppfatter det der som to serier. Sant? Han oppfatter disse 0, 1, 2 som jeg egentlig skulle ha som markert på første aksen. De oppfatter han som en serie. Ja vel, det kan vi få vekk. Så vi går tilbake på, hit på merkdata. Og så fjerner vi det sikkert den serie 1 som skal vekk. Går jeg ut ifra, så den fjerner vi. Og så står vi igjen med serie 2. Og så burde jeg nå ha redigert. Det er kjapt å gjøre det. Det var ikke så kjapt, for nå ordner jeg meg litt dumt her. Og diagrammet liggende midt i, så var det ikke så kjapt. Skal vi se. Vi redigerer, vi velger akseetiketter. Da kan jeg jo like gjerne ta årene, sånn. Ok. Ja. Ble det litt bedre. Det du kan legge merke til nå, det er at han plasserer punktet egentlig midt i 1980, midt i 1981, midt i 1982, og så videre. Og i dette eksempelet her, så er det helt fint. Det er i orden. Men det går an da å gå inn på, skal vi se, oppsett. Hvor var det? Jeg må huske hvor jeg går inn på første aksen. Akser, primær vannrett akse, flere alternativ. Og her kan jeg velge at han skal ha plassere punktene på aksemerket, slik at nå kommer tallet 1980 kom der, ikke sant? Og så kommer punktet på det merket. Så det er sånn detalj. Så det går an å fikle med disse og få de til slik en vil. En sånn punktdiagram med kan vise hvordan dette ville blitt hvis jeg hadde valgt å ta punktdiagram i stedet for. Skal vi se. Da går jeg her og merker den. Sett inn og velger punktdiagram. Nå vil jeg ha linjer med rette linjer mellom punktene. Og da ser vi at det blir tegnet på den måten. Og jeg valgte nå å ha med disse punktene. Og nå legger dere merke til at nå var ikke noe serie ekstra her, altså, for nå bruker han tallene som sto i den venstre kolonnen. De blir brukt som x-verdi, og tallene i kolonnen nummer 2 y-verdi til punktene i diagrammet. Til slutt
eller det kanskje, ja, vi nærmer oss slutten, men vi rekker å se på litt grann til. Sektordiagram, kakediagram, jeg helt sikker på at dere har tegnet før i Excel. Det bruker du når summen av de relative frekvensene er 1, og det betyr for eksempel i et, hvis jeg ville bruke et sektordiagram til å visualisere svarene på et av disse spørsmålene i det spørreskjemaet, så kan jeg gjøre det, fordi at det var ingen av spørsmålene i det skjemaet der det var lov å krysse av mer enn ett kryss. Men i det øyeblikk du kan krysse av flere ting i et sånt spørreskjema, da kan du ikke bruke sektordiagram, for sektordiagrammet viser andelen av svaralternativ 3, for eksempel, ut av alle svarene på dette spørsmålet. Jeg har et eksempel på det, at det har vært gjort masse spørreundersøkelser blant barn om hva de har i matpakken. Og da skal de krysse av hva de har i matpakken. Sant? Brødskiver, frukt, grønnsaker, boller, salat, var sånn alternativ. Og det er klart det er mange unger som har med seg både brødskiver og en frukt, eller brødskiver og en grønnsak, slik at de vil krysse av på mer enn ett svar. Og resultatet ut av den undersøkelsen, eller det spørsmålet, kunne jeg ikke ha laget i et sånt sektordiagram da. Så det kan vi, ja, være litt obs på. Der er, ja, jeg hadde vel kanskje et sånt sektordiagram også inni her, vi skal se nå. Hva som var her. Ja. Her. Typisk en hvor du spør på hvilken måte kom du deg til jobb, ikke vanligvis, eller hvilke varianter har du hvor du kan krysse flere ting, ikke sant? For eksempel at jeg av og til sykler og av og til kjører bil eller noe sånt. Men at du spør, hvordan kom du deg på jobb i dag? Og da brukte du sannsynligvis bare én ting. Forresten en kollega som først sykler noen kilometer før han tar buss, men det er vel relativt sjelden da. Så vi satser på at nå, at de som har svart på denne har krysset av én ting, og da kan jeg sette inn et sektordiagram. Og her skal dere også være litt forsiktige med å lage det for fancy. Så er det forskjellige sånne varianter som jeg kan velge med å få på å plassere teksten, jeg kan få utregnet prosent på de forskjellige og så videre inni diagrammet med å velge forskjellige oppsett. Det kan dere, er det om å gjøre det så lesbart som mulig da. Så er det disse andre diagrammene. Jeg har suttet og kikket litt grann på dem, og de tre første her, et sånt børsdiagram, det blir jo først og fremst brukt i forbindelse med at den skal illustrere børsdata, men det kan faktisk brukes til andre ting også. Hjuldiagram er også en variant. Her, det er et eksempel på et sånt børsdiagram. Vi skal vise et sånt om et lite øyeblikk. Hjuldiagram er på en måte et sektordiagram der du ikke fyller ut hele sektoren, men lar det være en åpning i midten. Og det gir deg mulighet for å ha flere ringer inni hverandre, så du kan på en måte få med en sånn tredje dimensjon. Og jeg drev og eksperimenterte med det der, og det ble veldig fort utrolig rotete. Så jeg tenker at et hjuldiagram er et alternativ til et kakediagram, hvis du synes det blir for massivt med at hele sirkelen er fylt ut. Men det å ha mange ringer innover, slik som jeg har her, det ble ikke så veldig bra, synes jeg. Jeg har tatt disse sykefraværet, hvor vi hadde egenmeldt og legemeldt sykefravær. Husker ikke hva som var størst. Var det egenmeldt størst og legemeldt minst, eller var det omvendt?
spiller ikke så stor rolle. Men jeg har i hvert fall sammenlignet de for, jeg husker ikke om det ble forskjellige år kanskje her da. Og det kan jo kanskje gå an, for vi ser at den andelen på det blå varierer litt. Men så prøvde jeg med litt forskjellige ting, og det ble bare rot inni her. Her er boblediagram, som er hvor jeg på en måte prøvde å etterligne litt han her, Hans Rosling, da, hvor jeg har tatt og funnet noen data på et nettsted, hvor mange kilo per år en bruker per innbygger i forskjellige land, hvor mange datamaskiner det er per 100 innbyggere i de forskjellige landene, og jeg lurer på om dette var noe med barnedødelighet, som er størrelsen på ringen. Så hadde jeg ønsket å få det sånn at når jeg peker på en ring, så får jeg vite hvilket land det var, men det klarte jeg ikke å få til. Men det som er typisk for alle disse tre, det er at du ønsker å putte mye data inn i ett diagram. Vi skal, tiden er for så vidt gått fra oss. Jeg tror ikke vi rekker dette. Så vi kan godt stoppe her, og så starter vi neste gang, for dere trenger ingenting av dette på den obligatoriske øvingen, men nå vet dere jo for så vidt om at de er her, da, så det går an å øve seg litt, og så fortsetter vi med å se på det neste gang. Og da skal vi også neste gang se litt på dette med histogram, og så skal vi gå over til å jobbe med pivottabeller etterpå.